virker trist og grå. Han sitter der og dagene flyr. Er det meg han venter på? Jeg leker hjemsel med han, og noen roper kom. Hvis jeg kan slippe det faenskapet, la mannen bak masken komme frem. Og faen får si om jeg får fri, at mannen bak masken tar meg hjem. Nede i kjelleren min sitter en gnom. Han har ingenting godt å si. Han minner meg på alt det jeg har, som jeg vil holde hemmelig. Jeg leker hjemsel med han, og noen roper kom fram. Roper kom. Mannen bak